Mat for meg personlig, det betyr utrolig mye. Jeg er vanvittig heldig som jeg vokste opp med en mor som vil ta vare på tradisjonskost og gardsmat og det å lage ting fra bunnen av. Mat for prestasjonsevnen, det betyr vanvittig mye. Det er på en måte drivstoffet vårt, det er bensinen vår, og har vi ikke bra mat, riktig mat og god mat, så klarer jeg heller ikke å yte mitt beste. Jeg forbereder meg på en måte til en treningsøkt med at jeg passer på kanskje sånn en time, en og en halv time før jeg går ut, at jeg får et ordentlig godt måltid. Etter treningsøkta så tar jeg meg kanskje et glas med mjølk eller med O'boy eller noe sånt som er ganske lett å få i seg kjapt. Og så ordner jeg et stort og litt bedre måltid etterpå. Det handler ikke om at man ikke skal unne seg noen ting. Vi et kaker og is og sjokolade og det som er, men det viktigste er på en måte å få i seg den rette maten først. Det beste jeg vet når jeg kommer på jordbærpikene, det er å bestille en kylling- og baconsalat med soltørka tomat og fetaost.